90 år gammel spiller han hver dag og komponerer fortsatt. Verdens valsekonge vet alle hvem er. Norges valsekonge vet alle nordmenn er Reidar Thommessen. Det var en populær hederspris, det hørte du. Det har vel vanket mye hedersbevisningen på deg i løpet av de årene. Ja, jeg har fått kongens gull, og nå sist på min 90-årsdag så fikk jeg Sankt Olavsorden. Det den du har her, ønsker å snu den rett inn. Ja, den selve orden har jeg i lomma. Ja, du sa 90-årsdag, nei. Jo, ja, det var 90-årsdag 7. juni. Ja, det uforskammet. Du ser i hvert fall ut som en 90-åring, nei. Men da har du slutt, hvor lenge siden du sluttet å spille, da? Jeg spiller hver dag på teaterkaféen 2 ganger i dag. Og det en times tid, da? 5 timer hver dag. Men er det ikke stiv i fingrene og sånt, da? Nei, jeg har ikke merket noe til det. Nei, men du debuterte som pianist i Norge, eller? Nei, nei, jeg debuterte som pianist i Brighton, i England. Oi. Og gjorde jeg. Da ble du lansert som valsekonge der allerede, ja? Ja, jeg ankom til Brighton den dagen konserten skulle være, og på plakaten sto den svenske valsekongen. Ja, men du jo norsk. Ja, det i høy grad. Ja. Min familie har bodd i Stavern og Larvik i 400 år, og det har alle vært sjøfolk og tilhørt fjorden. Ja, vel. Men det er ikke sjømannsvalser og sånt du Nei, skrev? Nei, det er ikke det. Du har da hørt rykter om at du har vært idrettsmann. Har du gått på skøyta sammen med, var det Oskar Mathisen? Ja. Nei. I 1906 på Frogner. tør jeg spørre om er det noen spesielle stykker du selv sett veldig pris på? Ja. Norsk dans. Garden of Memories, og Solregn, og selvfølgelig Måneskinnsvalsen og Jeg elsker ditt smil. Men Måneskinnsvalsen er vel det som kanskje har solgt mest, eller det har vært den mest populære? Det er solgt mest av den, jeg hadde sier særlig på gramofon, for den ble spilt inn i New York for over 60 år siden, med sang av August Werner. Men den er jo innspilt både i Sverige og Norge og Danmark og i Amerika gikk det over 200 000 plater det første året. Det er bra. Og når det gikk så bra i Amerika, så måtte de ta det opp her hjemme, da. Ja. Du, hvis jeg sier at jeg hadde fryktelig lyst til å spille i Måneskinnsvalsen sammen med deg, tror jeg får lov til det. Ja, det ville være veldig hyggelig. Ja, skal vi prøve sammen? Ja.